Ja, folkens, da det slik at vi trenger stillhet i salen! Stillhet i salen! Om litt så begynner møtet, og i løpet av den møtetiden så vil det etter hvert komme en utviklingsminister på besøk. Det veldig fint for Hyperos rykte om utviklingsministeren ikke, en, blir beskutt av nerfvåpen, to, ikke ser det ligger strødd masse nerfvåpen og nerfvåpen-ammunisjon rundt om i salen. Veldig fint om alle sammen kan plukke opp det de ser av ammunisjon og våpen og legge ned i hjørnet der før utviklingsminister Heikki Holmås kommer på besøk. Det gjelder også ordstyrebordet, ja. Det er også satt opp en boks for innlevering av reiseregninger nede ved laptopene, så de av dere som skal ha dekket reiseutgifter kan gjøre det.